Det er så mange her, men det blir jo litt skrelpa, ikke sant, Peter? Så som jeg sa, tror jeg aldri jeg har snakket til, faktisk. Men dere, vi skal holde på halv 11, og da vet jeg at når man sitter stille så lenge, da blir man ganske trett. Men jeg har ikke lyst til å ha en sånn ordentlig pølse, så jeg lurer på hvis dere synes at det er greit, at vi liksom sånn halvveis omtrent bare puster litt ut og tar 5 minutter og står litt opp og strekker og sånn. Er det greit? I stedet for å gå ut og sånn. Ja, kan du se det litt an også? Ja, fordi at jeg har ikke så mye, jeg skulle sagt det, og så er det noe med å få sagt det, slik at det når frem. Og så er det å ikke rote seg bort i små bagaterier. Ja. Men i alle fall så ser dere, dette er den siste, den fjerde undersøkelsen min. Og jeg har altså vært interessert i en spesiell gruppe kvinner med rusproblemer, helt siden jeg jobbet som sosialarbeider på gata i Oslo på begynnelsen av 80-tallet. Så gammel er jeg. Og da begynte jeg å lure på hvordan går det med kvinnene, hvordan går det med barna deres. Og derfor så startet jeg opp, og dere skal få vite mer om utvalget mitt, litt bakgrunn og metodikk for undersøkelsen, men jeg tenker at det skal vi bare snakke veldig kort om, for det er ikke det som er hovedvekten. Hovedvekten i dag er hva forteller barna når de er 20 år. Ja. Ok? Men først før jeg gjør det, så har jeg lyst til at dere skal bli kjent med en jente. Hun heter Hanne. Og jeg har truffet Hanne 4 ganger. Ikke sant? Jeg har jo det der 4. gangs undersøkelse. Og første gang jeg traff Hanne og moren hennes, så moren ville ikke at jeg skulle komme hjem og intervjue henne. Moren ville at jeg skulle møte dem på en kafé på Tøyensenteret. Og moren hadde med seg Hanne i barnevogn, og vi spiste wienerbrød. Og jeg snakket med moren om hvordan hennes svangerskap hadde vært, og hvordan fødselen hadde vært, og hvordan hun levde nå, og hvordan hun vurderte sitt barns situasjon, og så videre og så videre. Og jeg så en veldig fornøyd liten jente, litt genert, som satt i barnevogna og sovna etter hvert. Og jeg så en ganske så sliten mamma, og som snakket om at hun hadde mannen sin. Og det var grunnen til at hun ikke ville at jeg skulle komme hjem, for mannen hennes, han drakk noe lite. Men det var liksom litt til og fra, og selv hadde hun ikke hatt noe seriøst problem, sier hun. Moren til Hanne, hun var den eldste av kvinnene i denne gruppen på 31 kvinner som jeg har sett på. Hun var absolutt den eldste. Hun er litt spesiell, så det er hun er. Men det finnes ingen generelle eksempler, de blir spesielle. Og Hannes mamma, hun var 46 år når hun fikk Hanne. Hun var veldig sliten når jeg traff henne. Hun jobbet som vasker, og hun sa at vi er ganske fattige. Og det var gjennomgående også i forhold til alle mødrene og kvinnene som jeg intervjuet. De hadde veldig dårlig økonomi, men det er en annen sak da. Men hun var sliten, og hun hadde mye av sitt nettverk i Frelsesarmeen. Der fikk hun en del hjelp. Ok, vi skal gå litt raskere. Neste gang jeg traff Hanne, så var hun 7 år. Hun gikk i 1. klasse på skolen. Jeg intervjuet mamma, også på kafé. Jeg fikk ikke komme hjem til dem. Og jeg fikk ikke intervjue Hanne hjemme heller. Jeg måtte møte henne på skolen. Og det var greit. Hanne stilte opp. Og Hanne fortalte at hun hadde veldig greit på skolen, og hadde mange venner, og så videre, og så videre. Og jeg intervjuet læreren, jeg har gjort hele veien. Og læreren var bekymret for Hanne, og sa at hun kommer på skolen og har ikke matpakke, og av og til så virker hun veldig sliten, og hun kan se litt lei seg ut. Og læreren ønsket å få til et samarbeid med barnevernet, om for eksempel om et eller annet tiltak for Hanne.
Og det mamma fortalte denne gangen med Hanne, det var at Hanne var nesten ikke hjemme. Hun hadde fått en kjempegod, hun hadde en veldig god bestevenninne, og hun var veldig mye hos henne. Så det, Hanne sørget for å få omsorg hos bestevenninnens familie. Så, og det gjør jo mange av disse barna, de gjør det, de skaffer seg omsorg andre steder. Mammaen var veldig lite fornøyd med dette, hun opplevde at Hanne var mye borte fra henne, hun opplevde at hun hadde mye konflikter med Hanne hjemme. Hanne var ulydig, Hanne ville ikke gjøre det mamma ville, så videre, så videre. Og jeg var også bekymret når jeg intervjuet henne på dette tidspunktet. Men jeg skjønte at læreren hadde noe på gang som skulle hjelpe familien. Ellers kan jeg jo si at jeg også har, når jeg har gjort dette arbeidet, så har jeg måttet veksle mellom å være en såkalt nøytral forsker på den ene siden, og en sosialarbeider på den andre siden. Noen ganger så måtte jeg ta på sosialarbeiderhatten og legge fra meg forskerhatten og handle. Ikke sant? I forhold til de barna jeg var bekymret for, så, men jeg gjorde det aldri bak ryggen. Jeg sa at dette var jeg lyst til å gjøre, og kan vi ringe sånn og sånn, og kan vi snakke med den og den og sånn. Det gjorde jeg i noen av tilfellene. Ok, fortsatt Hanne. Da Hanne var 15, så var hun, så kom hun til meg på kontoret, og da var hun rusa. Og hun er den eneste jenta som har kommet i ruset tilstand til et intervju. Og hun sa til meg, du vet, jeg kom bare fordi jeg visste at jeg skulle få 100 kroner. Når de ble ungdommer og ble 15 år, jeg intervjuet dem, så fikk de 100 kroner. Det var liksom premien da, ikke sant? Hun var ruset, og hun hadde rømt hjemmefra flere ganger. Hun var i et beredskapshjem, og hun sa at ja, nå skal vi skaffe meg fosterhjem, men jeg vet ikke. Hun var i en veldig vanskelig situasjon. Hun fortalte ikke noe særlig om bakgrunnen sin da, situasjonen sin i det hele, men mer enn den aktuelle situasjonen. Når jeg intervjuet mammaen, så var hun glad fordi at noen hadde begynt å gjøre noe nå, og hun så frem til at de skulle få hjelp, og at Hanne enten kunne komme på en ungdomsinstitusjon, eller i et fosterhjem. Så i nød var denne mammaen faktisk. Og så går det 5 år til, i fjor, så treffer jeg Hanne. Og da kommer hun, og nå er hun etablert på universitetet i Bergen. Hun studerer jus, hun skal bli advokat. Det er en del av disse barna, det vil bli noe som de kan, holde på å si, kontrollere andre litt og ikke bli kontrollert. Det er ingen av de barna som ville bli noe i omsorgsyrket, det er en digresjon. Men i hvert fall Hanne, og da, når hun var 20 år, da først fortalte Hanne om hvordan det hadde vært for henne. Da først. Og da fortalte hun om pappaens rusmisbruk. Og da fortalte hun om hvor redd hun hadde vært, og hvor flink hun hadde vært, og hvordan det var når pappa låste seg inne med kameraten på det ene rommet i leiligheten og ruset seg, og hvor redd mamma hadde vært, og hvor mye hun måtte ordne opp, og at pappa hadde tatt konfirmasjonspengene hennes og dratt på fylletur til Danmark, og så videre og så videre. Da først kom historien. Slik at for meg så var faktisk, når barna var blitt 20 år, først når de var uavhengig av foreldrene sine, hadde fått en ny omsorg, så kunne de fortelle og se tilbake. Ja. Hanne var en, det skjønner dere, hun var en veldig ressursrik jente. Ikke sant, som hadde greier dette. Nå bodde hun sammen med venninne, og hun hadde en kjæreste som skulle bli lærer. Og det hun var veldig opptatt av, det var at hun hadde kommet i et fosterhjem når hun var 15 år. Altså, en kort stund etter at jeg hadde snakket med henne, ikke sant, for intervjuet henne, hun kom og var ruset.
kommet til fosterhjem når jeg var 15 år, og blitt en del av familien, og sa til meg, og vet du hva? Og jeg, selv om jeg ikke er fosterbarn lenger, så kommer jeg, så blir jeg mye, så er jeg der i julen, og jeg har fått noen små brødre, og så videre, og så videre. Så det er Hanne. Det er en av disse. Og da ser dere litt mer utvalget mitt, og vi skal bare gå litt kort. Men for at dere skal bare få en sammenheng i dette, at det er faktisk en, at det er en plan, at det har vært en plan med det. Og det er altså utvalget, denne gruppen kvinner, de fødte altså barna sine på Ulva sykehus i årene 82-83. Og disse 31, de var vurdert av Ulvål-teamet til å få med barn hjem. Ikke til noen institusjon, eller, men hjem med vanlig hjelpetilbud. Og som dere ser alderen på kvinnene, veldig vi, fra tenåringsjenta, 16 år, blir gravid og får barn, og til Hannes mor, 46 år. Bare for å si det, Hannes mor hadde to barn fra før, som var blitt, de var blitt fratatt henne. Hun sier at pappaen til barna overtok omsorgen. De hadde en rushistorie, som også var veldig forskjellig. Hovedvekten var mellom 2 og 5 år. De sier ikke så mye, men de var relativt belastet. Og de hadde overvekt av rusproblemer i egen omfølgsfamilie. Og 2/3 opplyser at de om bruk av rusmidler bare i svangerskapets første halvdel. To barn. Altså når jeg fikk den listen over disse 31 barna, så fikk jeg bare navnene og mors navn. Og jeg hadde ingen fødselsjournal. Det jeg fikk vite var at to av disse barna hadde fått en falsk diagnose. I ettertid tenker jeg at det ikke var en falsk diagnose, men at det var lettere, at det var en FAI. Men i alle fall, to av disse barna, en jente og en gutt, hadde blitt påvirket av alkohol i mors liv. I dette utvalget så er det overvekt av stoffkvinner. Det er 20 jenter, 11 gutter. Og som dere ser, så var det etter fødsel, så var det lite som ble gjort. Det var ingen som opplevde å få en daghjemsplass. Nå er dette 20 år siden, kan man si, og man tenkte litt annerledes. Men i alle fall det å plutselig være overlatt til et lite barn, og man vet hvor mye et barn trenger, det vet alle vi, og jeg har akkurat blitt bestemor, og nå vet jeg det enda mer, ikke sant? Så er det veldig, man kan tenke seg at det er veldig vanskelig å greie denne nye situasjonen. Slik at de fleste kvinner, de ble enslige ved fødsel, de hadde et håp om at graviditeten skulle gi dem, graviditeten ga dem et nytt håp, men de håpet også at graviditeten skulle gi dem en ny identitet, og at det skulle bli en slags reparasjon for et stygt, uverdig liv. Så ved å føde et barn, og det var kanskje noe av det som var det ble mest, ikke overrasket over, men som beveget meg mest, det var når jeg intervjuet kvinnene første gang, og de fortalte om gleden ved å få et velskapt barn. Og der er disse kvinnene selvfølgelig lik alle kvinner. De er som oss alle. Og så det de også sier, det er at uten moren min så hadde jeg ikke greid meg. Slik at mammaen var veldig viktig, særlig den første fasen og også senere. Men mammaen var jo ofte slitne kvinner selv, som hadde levd med en alkoholisert mann. Mange av de hadde gjort det.
Det var 10 av kvinnene som fikk tilbud om mødrehjem. Bare 6 tok imot, fordi at den gangen så var det ikke mulig for barnefar å være med til mødrehjemmet. Og det var grunnen til at de 4 andre ikke tok imot det tilbudet. Men de som tok imot tilbudet, de sier at det var det styrket de veldig. Og det ble invitert på juletrefester år etter år, selv om de ikke var på mødrehjemmet lenger. Det betydde veldig mye, men det blir en digresjon igjen. Det kvinnene opplevde også, det var at det var mer interesse for dem mens de gikk gravide, enn etter at de fikk barnet. De opplevde, noen av dem opplevde seg nokså glemt etterpå, blant annet en som fortalte at kontaktene hennes fra sosialkontoret, som hun hadde hatt mye kontakt med, hadde lovet å komme besøke henne på fødeklinikken, og kom ikke. Hun kommer aldri til å glemme det. Litt kort om metode. Dere ser alle de 4 undersøkelsene, ikke sant? Og dere ser jo ingenting. Herregud. Si fra da. Ja. Men der ser dere. Ja. Sant? Men de som sitter helt bak, ser dere noe, eller? Hva? Nei! Kom frem. Jeg tar til å bevege opp, men ja, der ser dere den første etterundersøkelsen. 5 i 1985. Barnet er 2 år. Jeg intervjuer mødrene, og det er hovedtrekk på svangerskap, fødsel og første leveår. Og jeg ser på situasjonen og hjelpeapparatets rolle, og jeg ser ikke spesielt på barna. Der hvor barna er til stede når jeg intervjuer dem, så er jeg selvfølgelig veldig interessert i å møte dem. Ofte så lå de og sov, og mødrene var veldig stolte og viste meg inn på soverommet eller hvor de var. Og se, der ligger den lille prinsen. Andre etterundersøkelse, da var de blitt skolebarn, 7 år. Da forandret metodikken seg. Da intervjuet jeg foreldre og barn hver for seg. Jeg intervjuet barnets lærer. Ja. For å få et blikk utenfra, og da brukte jeg et spesielt CVC-skjema, checklist heter det. Og i forhold til barna så laget jeg en intervju-guide som handlet om en vanlig dag hos barna, hvem de kunne snakke med hvis de hadde noen vanskeligheter, hvem de likte å leke med, hva som interesse de hadde, skole og så videre og så videre. Og det jeg også gjorde på dette tidspunktet var at jeg intervjuet de kvinnene som hadde mistet omsorgen for barnet sitt. Og det er også en gruppe kvinner som jeg har vært spesielt interessert i, og som jeg tenker at flere burde være interessert i, fordi, og jeg var så overrasket over at de ville bli intervjuet, men de ville gjerne fortelle sin historie, fordi jeg tror akkurat som at når de hadde mistet omsorgen, så var de på en måte ikke så interessante for hjelpeapparatet. Det har kanskje forandret seg nå, men særlig selvfølgelig de som hadde adoptert bort barnet sitt. Så det å få lov å få snakke om hvordan det har vært, det opplevde kvinnene som fint. Tredje etterundersøkelse, da er de altså i ungdomsskolen, de er 15 år. Da hadde vi et ungdomsintervju med skole, fritid, rus, forhold til foreldre. Selvvurderingsskjema. Jeg brukte samme intervjuskjema som den store ungdomsundersøkelsen til Bakken i 98.
som NOVA gjennomførte. Og det var det er et kjempeuttak av 11.500, og det er klart at man skal være veldig forsiktig med å sammenligne dette lille utvalget med et så stort utvalg, men det var samholdet, og det var funksjonelt å gjøre det på den måten. Og så brukte jeg noen sånne skjemaer for å måle bruk av rus, noe som heter DAS-20, som er Drug Abuse Screening Test, som er et kartleggingsskjema for bruk av rusmidler. Og noe som heter Hopkins Symptom Checklist, som er en kartlegging av psykiske plager. Ja. Ja. Og så har vi kommet til fjerde etterundersøkelse, og da bruker jeg den samme metodikken, de samme skjemaene, men det som er forskjellig nå er at jeg intervjuer ikke kvinnene, ikke mødrene. Jeg snakker bare med barna som nå blir 20 år. Og det er av flere grunner, blant annet fikk jeg ikke så mye penger, jeg hadde ikke tid, rett og slett, og så tenkte jeg også at informasjon kan jeg også få om foreldrene via de unge, altså 20-åringene. Så jeg satset på å bare ha intervju med de unge. Og da var jeg veldig, veldig, veldig spent. Veldig, veldig, veldig spent. Nå var de blitt voksne, 20 år, ikke sant? Og jeg møtte de på... Jeg har vært på mange, mange kaféer, for å si det sånn. Vi møttes på kaféet, det var liksom, og det gjør jo alle for tiden, og særlig ungdommer gjør det. Så vi var på mange kaffebarer, og vi var på noen brune kaféer. Og jeg var hjemme hos et par også, liksom, med skjemmelen. Og det slo meg, de var så, jeg vet ikke om ungdom er så vakre og flotte, men de var det. De var så utrolig flotte, altså. Men hva fortalte de? Det er det jeg skal handle om, ikke sant? Hva fortalte de? Og hvordan har det gått med det? Og det som var viktig for meg også, å finne mer ut av når jeg traff de som 20-åringer, det var jo blant annet hvordan dette med foreldrenes rusproblemer hadde betydd for dem. Hva hadde det betydd at foreldrene hadde ruset seg? Og hvem hadde sett dem gjennom oppveksten? Hvem var de viktigste personene etter deres oppfatning? Det var noen av spørsmålene mine til 20-åringene. Først må jeg si litt om, for det er jo, det må man bare gjøre, ikke sant? Man må si litt om sånn skole og utdanning og arbeid. Ser dere det? Ja. Og det å lykkes på skolen, det vet vi, er risikoreduserende, som det heter. Å være flink på skolen greier seg der. Og vi vet også at det å begynne på skolen, det kan være et positivt vendepunkt for barn i utsatte situasjoner. Vi vet det. Vi vet at da barnet blir sett, og vi vet at barnet får en struktur. Og jeg så på intervjuene med lærerne, da jeg begynte med dette da barnet var 7 år, så fant jeg veldig engasjerte lærere som virkelig så barna. Og de så jo spesielt de barna som var urolige og bråkte. Ikke sant? Sånn er det jo. Og de hadde dårlig samvittighet fordi at de ikke så de stille, litt mer tilbaketrukne jentene, men de så de også. Ja. Så barna hadde følt seg sett på skolen.
Men vi ser her, altså, de gjorde det bedre prestasjonsmessig i barneskolen enn i ungdomsskolen. Altså, i barneskolen lå de over middels og lavere i ungdomsskolen. Og det er jammen ikke rart, fordi at de hadde ganske så mye å tenke på, og som var vanskelig. Men likevel så har altså 13 av 20, altså nå må jeg bare si at når jeg gjorde den fjerde etterundersøkelsen, så var utvalget nede på 20. Altså den hadde fra 31, eller fra 30, et barn døde i 20 død, fra 30 til 20, og det lenge skal det ikke være så verst tall tross alt, fordi at dette er såpass, kan være en ustrukturert gruppe, vanskelig å finne mye motstand, og så videre, og så videre. Men i hvert fall 20 barn, og da var det 13 av de som hadde gjennomført videregående skole, og det tilsvarer faktisk Oslo gjennomsnittet. Og Oslo gjennomsnittet ligger litt lavere enn ellers i landet, og det handler om at i Oslo er det veldig mange innvandrerbarn og så videre og så videre, som trekker ned, ja. Men i hvert fall. Og 3 av 4 som ikke fullførte videregående, altså det var 4 som ikke fullførte videregående, de hadde et pågående rusbruk hjemme. Og som dere ser der, to jenter har fortsatt på universitetet. Ingen, men det er jenteovervekt i utvalget. Ingen gutter har høyere utdanning. En jente har blitt legesekretær, jobber fullt med det, tjener dårlig, legesekretær tjener kjempedårlig. 2 av gutta har blitt elektrikere, tjener godt. Og så er det flere av disse jentene som hadde blitt hudpleiere, eller hadde tatt en linje på videregående med hudpleie, og drømte om å starte selvfølgelig sin egen salong. Men var opptatt av skjønnhetspleie, og det er også interessant. Jeg driver en sånn tenåringsjentegruppe nå, og hadde møte i går, og da snakket de akkurat om hva de hadde lyst til å bli, disse jentene, og da hadde de lyst til å bli noe med skjønnhet og med hud og massering og litt sånn da, ikke sant? Sa de nå da. Ja. Men i hvert fall, det som jeg ble litt overrasket over når jeg traff disse ungdommene når de var blitt 20 år, det var at jeg tenkte at jeg skulle være litt sånn flink og huske litt, være en slags sånn hva skal jeg si, en som hadde vært som husket historien deres, ikke sant? Og som kunne si litt om at jeg hadde vært fra sist, så husker jeg at det var sånn, og da var mamma sånn, ikke sant? Og det viser seg at det var de overhovedet ikke interessert i. Altså, det måtte jeg bare glemme, ikke sant? Det var ikke noe, altså nå var det 20 år, og de var et annet sted, rett og slett, de var et annet sted, og de ville ikke bli minnet om hvordan jeg husket det fra da de var yngre, ikke sant? Så det fikk jeg liksom smekk på fingrene. Nei, det var dagen, og det var fremtiden som var viktig for dem. Ja. Og det som også er viktig i forhold til det med utdanning, det var en av gutta som sa, han var elektriker, og han sa til meg, vet du hva, at hvis min mamma hadde hatt en jobb, han sa det sånn, hvis min mamma hadde hatt en ordentlig jobb, så tror jeg kanskje at jeg hadde hatt en annen utdannelse. Og det tror jeg også, at han hadde hatt. Ikke sant? Fordi vi vet jo at
Det er ikke tilfeldig hvem som blir jeger og psykologer og advokater. Så her handler det motbeviser det litt, ikke sant? Men i hvert fall mammaen hans, hun hadde jobbet på bingoen og litt på kroa og litt frem og tilbake, men ganske turbulent, ikke sant? Så det var jo opptatt av barnas utdannet. Og han var et av de barna som hadde vokst opp hos sin biologiske mor gjennom hele oppveksten. Og det har jeg ikke sagt, men det kan jeg si også. Det er at når de er 20 år, så er det bare 6 som fortsatt bor hos biologiske foreldre. Ikke sant? Alle de andre har fått en ny omsorgssituasjon. Ja, det ser dere. Forløp av omsorgsovertakelse gjennom 4 undersøkelser. Der ser dere. Sørgen for de hjemmeboende barna, den har stadig blitt mindre og kortere og kortere. Så ved 20 års alder så var det altså 6 som fortsatt bodde hjemme hos biologiske foreldre. Og da var det i hvert fall 2 av de som ikke burde ha gjort det. Som hadde levd med rus gjennom hele oppveksten. Ja. Og så er dere vel veldig interessert i å vite da, hvor mange har rusproblemer i dag av disse ungdommene som nå er 20 år? Er det sånn at de ruser seg i dag da? Gjør de det samme som mødrene deres? Går de i arv dette her? Er det noen forskjell? Blir det noen forskjell? Bare for å si det, så var det overvekt av stoff hos kvinnene, ikke sant? Husker jeg? Men selvfølgelig veldig mange var blandingsmisbrukere, og mange også brukte det de fant og det de hadde, og piller og så videre, slik at det var mye forskjellige de ruset seg med. Når det gjelder de unge, det som står først der, hvis alle kan se det, så står det at vi debuterer tidligere med rusmidler enn andre, sammenlignet med andre ungdommer. Og det er ut fra, og det er noe som vi ser, den store undersøkelsen til Lauritsen og Wohl har funnet det samme, at barn i belasta rusfamilier debuterer tidligere med egen bruk av rus selv. Tilgjengeligheten er større. Det er lettere å få tak i rusmidler, disse familiene. En av jentene fortalte at hun, når hun hadde vært i konfirmasjon hos stebroren sin, ikke sant? Så var det ingen som passet på at hun ikke tok det ene vinglasset etter det andre, ikke sant? Eller en annen fortalte at hun trodde ikke hun var mer enn 4 år eller noe sånt, da hun drakk øl første gang. Og det var etter at foreldrene hadde hatt fest, ikke sant? Og de lå og sov, og det var flasker og glass på bordet, og hun var tørst, og hun hadde, ikke sant? Så hun hadde smakt, og hun likte ikke noe særlig da, men det var veldig, veldig tidlig. Men det som også er interessant er at de drikker ikke mer, de ruser seg ikke mer enn andre ungdommer. Og som dere ser her, så er det, når de er 20 år, så har alle, bortsett fra 2, et vanlig forhold til alkohol. Derfor er alkohol, og
Og en typisk jente i utvalget drikker mindre enn en halv flaske vin, sjeldnere enn én gang i uken. Og hun liker ikke øl, og hun drikker stoff. Mens en typisk gutt drikker øl. Gutter drikker mer, de liker jo bedre øl enn vin, er det ikke sånn? Her? Er det? Ja. Og typisk gutt, og jeg, da fikk jeg litt hakeslett når jeg intervjuet disse her, og de fortalte at de, altså gutta, de kunne drikke over 10 halvlitre, ikke sant? Og det faktisk, det er typisk, ikke sant? Og de liker ikke vin og bruker ikke stoff. Typisk gutt, i uttaket. Men så er det to jenter som har rusproblemer i dag som 20-åringer. Og det er Conny og Vivi. Ja. De var to av de fire som ruset seg på ungdomsskolen også. Hanne, ikke sant, som dere husker, ruset seg. Hun greide å slutte fordi at noen hjalp henne med dette. Hun fikk en fin, flott omsorgsbase og kom seg i gang med ungdomsskolen igjen og fikk gjort det hun skulle. Fikk et godt hjem. Og så er det Kaja. Hun ruset seg også i ungdomsskolen. Hun var i fosterhjem. Bra fosterhjem, sammen med søstra si. Men skrev ut i ungdomsskolealder, og det var et stort problem for disse fosterforeldrene som jeg intervjuet. Og de var nesten på nippet til å slippe henne fordi at det ble så vanskelig. Men heldigvis så greide de å holde fast til henne, og de greide å få støtte fra barnevernet og fra andre instanser, slik at de holdt fast på Kaja, og hun kom seg gjennom ungdomsskolen, og hun fikk tatt videregående, og greide seg bra. Så de to har greid å slutte. Men så var det altså Vivi og Conny. Og Conny er den av jentene som har levd med rus i familien gjennom hele oppveksten. Og når jeg intervjuet henne, så var hun sa, jeg kan egentlig tenke meg å få noe hjelp for dette her. Og det er problematisk, men jeg greier å jobbe litt, og hun bodde hjemme hos moren. Jeg greier å jobbe litt, men alltid så greier jeg ikke å jobbe. Og da tok jeg sosialarbeiderhatten på, og så bestemte vi at jeg fikk en time på den overhele ungdoms... Hva heter det? Hva? Input, ja. Put, takk, ja. Ikke sant? Og der stod de klar for å ta imot henne og begynne å snakke med henne. Og så viste det seg at hun hadde ikke greid å møte opp. Hun hadde greid. Slik at hvordan det går med Conny nå, det vet jeg ikke. Vivi, hun var innlagt på Tivoli, et av Tivoli-kollektivene, når jeg intervjuet henne, nå som 20-åring. Og hun kom på kontoret mitt sammen med en av personalet. Flott jente, veldig mye guts. Men hun sa, når vi snakket om fremtiden, så var hun en av de få som sa, vet du at jeg kan ikke tenke fremover. Jeg greier det ikke. Jeg har ingen planer. Og så viste det seg, når jeg skulle sende intervjuet tilbake for at hun skulle se på det, hva vi hadde snakket om, så fikk jeg intervjuet i tur, fordi da hadde hun altså forsvunnet fra denne institusjonen. Men så skal dere høre at for 14 dager siden så ringte Vivi meg og så sa han, hallo, og så vet du hvor jeg er nå? Nei, vet jeg ikke. Og jo, nå var jeg tilbake til et tydelig kollektiv. Så sa han, vil du snakke med meg? Ja, se, jeg vil snakke med deg. Så kom jeg, så dro jeg for å snakke med henne. Og dette var tydelig i storby, tydelig, jeg hadde på å si Oslo.
Men hun var veldig, veldig rolig. Hun sov den. Hun var veldig, veldig rolig. Og jeg tenker at hun er ute igjen, altså. Men i hvert fall, hun har... Hun prøver i hvert fall, ikke sant? Så hun er den. Hun er den andre. Så hun går, hun går på heroin. Mens Connie bruker mest amfetamin og hasj og piller. Ja. Så de to ruser seg av 20. Jeg tenker at det er ikke så verst. Det er ikke så verst. Ja. Kunne man ikke forestille seg at de 10 du ikke har kunnet få fatt i, ja. Er det noen av de mest belastede? Ja, og mange spør om det, og jeg er glad for at du spør om det. Og man tenker seg at det er de mest belastede. Men de har altså forsvunnet litt etter hvert. Og helt i starten så var det faktisk et par av de som ikke identifiserte seg lenger med denne gruppen. Altså, de tenkte at dette er ikke noe for meg, jeg er ikke rusmisbruker lenger. Altså, og som tok avstand fra å ha vært det, ikke sant? Så det var litt overraskende, ja. Mens et par andre hadde ruset seg nok, og ikke ville ha noe innsyn, og nektet det av den grunn, ikke sant? Og noen greide ikke å få tak i heller, så du kan si at det er forskjellig. Slik at det er vanskelig å si noe generelt om det, ja. Det var den der, ja. Jeg sa frem som jeg høyt. Ja. Hvis jeg husker riktig, så sa du at to av barna hadde fått fast i diagnosen. Ja. Er det noen av de to, er det noen av de som jente, for eksempel? Var det forskjell på de to og de andre var det selv? Det var en jente og en gutt som hadde fått denne fasdiagnosen som hake i den listen jeg fikk, ikke sant? Den ene gutten er blitt elektriker. Han er en flott, høyreist ung mann. Har greit seg ganske bra. Har strevd en del på skolen, ja. Strevde så mye på ungdomsskolen. At han, og var så rolig på grunn av det, at han måtte ha et spesialopplegg. Han begynte på Solderudstranda, og det var hans redning. Dere kjenner kanskje den skolen. Det er en sånn spesialskole hvor ungdommer kan få bygge båter, og drive med fotografi, og gjøre litt andre ting, ikke sant? Og som kan gjøre at de blir motivert, og kan gjøre ferdig i ungdomsskolen. Så og den andre som er falskdiagnose, var en jente. Og hun var litt kortvokst, ikke mye, men litt. Moren hadde brukt veldig mye alkohol i svangerskapet, jeg vet det. Og når jeg intervjuet henne første gang, så var hun helt i ørska. Den jenta kom tidlig til sin biologiske far, en lang historie, så jeg skal gå inn i den. Men hun strevde også veldig på skolen, og hun strevde spesielt med matematikk. Og måtte ha mye ekstra undervisning på grunn av det. Men ingen av disse hadde noen synlige ansiktstrekk eller noe, så jeg regner med at det ikke var fast, men at det var noe som var litt mildere da, ikke sant? Hun stemammaen til denne jenta, som bodde altså sin biologiske far som hadde fått en ny kjæreste. Og denne kjæresten, det var veldig skikkelig der, og hun etterlyste en forening, det er også en digresjon, etterlyste en forening for foreldre som har barn med FAS og FAE, ikke sant? Og jeg lovte å undersøke det for henne, og jeg fant ingen sånn foreldreforening, eller jeg vet ikke, kanskje vet dere om det, finnes det noe, eller? Ja. Det finnes noe. Flott. Men jeg har navn på personsøkmannen. Ja, flott. Kjempefint, da kan vi ta det etterpå. Ja. Fordi at hun følte seg veldig hjelpeløs i forhold til dette. Og også i forhold til hvor mye hun skulle si til datteren sin, hvor mye hun skulle si til omgivelsene, og så videre og så videre. Og det er noe, det er liksom så skammelig på en måte å ha en, ikke en sykdom, eller hva skal vi si det, men noe som er forårsaket av noe så skamfullt som at mamma har,
har drukket problemet på barnet sitt, ikke sant? Det det dette handler om, altså, at man kan ikke være mor og bruke rusmidler. Det derfor det blir så taust også, ikke sant? Alt det der. Ja. Hvordan var det godt med det? Jo, det går bra. Det går bra med henne, men hun trenger mye ekstra, og hun trenger mye mer tid på skolen enn de andre, og heldigvis har hun så mye støtte i rundt seg, ikke sant? Og det hun, og hun hadde fremtidsplaner, og hun drømte om å bli barnebokforfatter, da. Det var liksom, å skrive var veldig, det gikk hun veldig godt, ja. Får jeg lov å spørre om man liksom fundert seg på skolen, for du vet, man har jo utvidet rett til skolen hvis man trenger spesialundervisning. Hvor mange av disse barna er hvis de går og er fundert på skolen? Ingen. Du skrev jo utdannelse, men de er ikke på skolen, da. Nei, altså, men de er ikke, hva mener du med skolen? Nei, skolen mener jeg videregående skole. Ja, nei, de er ferdige med videregående skole, bortsett fra en som var født litt senere, og som hadde tatt et friår, og som gikk siste året på videregående når jeg intervjuet, ikke sant, ja. Ellers så var de i et eller annet opplegg med yrkesretta, ja. Spesialopplegg eller ikke spesialopplegg? Ikke spesialopplegg. Ikke spesialopplegg, nei. Ikke spesialopplegg. Jo, en spesialopplegg, riktig det. En jente, Sissel, som ble adoptert tidlig, og som hadde veldig mye, ja, som hadde klumpfot, og som hadde mye pustevansker, altså det var mye med henne når hun ble født, ikke sant, men heldigvis kom i et adoptivhjem tidlig, og hun har et spesialopplegg rundt seg, mer et sånt verna opplegg i Danmark, og Danmark er litt flinkere med sånt enn vi da. Begynner dere å bli litt sånn sine? Litt? Gjør dere det? Skal vi ta en 5-minutters pustepause? Ja, fordi at nå kommer liksom kanskje mer de spennende historiene etterpå. Men kan ikke dere reise dere og så bare... Hører dere meg? Ja. Ja, fint. Nå kommer vi til et nytt kapittel. Og det er det som jeg kaller den sørgelige historien. Og den historien, den fikk jeg ikke fram før barna var blitt. Enten hadde fått ny omsorg når de var 15 år, eller når de ble 20. Og jeg tenkte jeg bebreidet meg selv, og jeg tenkte at kanskje hvis jeg hadde spurt på en annen måte, hatt en annen intervjumetode, og så videre og så videre, så hadde kanskje barna fortalt meg tidligere om hvordan de virkelig hadde det. Men jeg tror jo ikke at de hadde gjort det, men jeg tenkte også at det kanskje var noe med mine metoder som ikke var bra. Men i hvert fall, nå forteller de hvordan det var. Og Conny, som dere ser, hun forteller, hun er en av de som ruser seg nå, en av de to. Og hun forteller om hvordan det er å vokse opp med to mødre, en som er edru i perioder, og også veksler med å være full. Og dette kom overhovedet ikke fram i de andre undersøkelsene. Og nå forteller Conny at hun forteller historier som er ganske traumatiske. Hun forteller hvordan det var når hun var med mamma og storebror, som var 3 år eldre, var på utenlandstur. Og de var i Hellas, og hun forteller at mamma forsvant plutselig fra dem. Kom ikke tilbake, og de måtte, og da var hun 6 år, og broren var 9 år, og da måtte de gå til noen på det hotellet og snakke med noen voksne, og si at moren var forsvunnet, og så måtte de få hjelp, de hadde fått hjelp fra noen studenter, forteller hun, og da ble ambassaden koblet inn, og så videre, og barnevernet hjemme i Oslo, og så ble de sendt med fly hjem.
Og han vil fortelle hvordan det var når hun kom hjem om ettermiddagen eller om kvelden og døra var låst. Mamma var ikke hjemme. Hun hadde ikke nøkkel, hun var litt rotete, og ikke vet jeg om kanskje hun hadde fått nøkkel, men hvordan det var å sitte i trappa og vente på mamma og håpe at mamma kom. For det var veldig, veldig flaut å skulle spørre om hun kunne få sove hos naboen i natt igjen. Og Connie forteller også at broren hennes, den 3 år eldre broren, han brukte stoff. Han fikk, barnevernet var inne i bildet, han fikk hjelp. De var på familie, hva heter det, sånn uke på et kollektiv utenfor Oslo. Og Connie syntes det var veldig fint. Hele familien var sammen. Ingen skjønte hvordan Connie hadde det da. Og Connie, det jeg fikk høre av læreren min når jeg intervjuet de, og intervjuet mor, det var at Connie var en veldig opposisjonell jente, urolig jente. Hun hadde byttet skole mange ganger. Hun hadde også begynt å bli litt sånn gjengleder. Hadde en liten jentegjeng og gjorde litt sånn småkriminalitet. Det Connie sier nå, og det som har vært Connies store sorg, det er at moren hennes, og moren var en intelligent, oppegående på mange måter, men som sagt, drakk. Men ikke så mye at du kunne liksom oppdage det. I hvert fall så sier Connie at det som er det verste, det er at når jeg prøver å si til min mamma hvordan det var når hun drakk, og hvor vondt det var for meg, at jeg opplevde mange vonde ting, så sier mamma at nei, men mamma greier ikke å ta det inn. Mamma sier at ja, men du vet jo at jeg måtte jo trøste meg litt med øl, vet du, fordi at du var jo så umulig. Altså, hun sporer det bort, ikke sant? Så det å ikke få en anerkjennelse og en bekreftelse på det du faktisk har opplevd, det er psykologisk sett, så er det veldig vanskelig å leve videre med i verden, ikke sant? Og det var noe av det som gjorde at jeg ville at Connie skulle til behandling også, at hun kunne få denne hjelpen fra noen andre som kunne se henne. For det tenker jeg at de barna som kommer i fosterhjem, de får i større grad denne bekreftelsen og denne anerkjennelsen på det de har gjort. Ikke sant? Så, men Connie fikk ikke det. Og nå bor hun og mamma sammen. Hun flytter litt ut og inn fordi at de har konflikter og sånn, og da bor hun litt hos venninnen sin. Og jeg er redd for at hvis jeg treffer Connie om 5 år, så sitter kanskje mamma og Connie og drikker sammen. Eller ruser seg sammen. At det blir på en måte, det er den tilknytningen de får på en eller annen måte. Den følelsesmessige. Ja, så Connie er der. Det er trist. Ja. Og så er det Tonje. Og Tonje, hun hadde faktisk vært, hun hadde hatt en del i barndommen, så hadde hun hatt en rese, en koprese, hun hadde hatt vanskeligheter med å få venner, slik at skolen hadde tatt affære, og mor hadde samarbeidet, og hun hadde gått til behandling på BUP. Og så viser det seg, når jeg treffer henne nå som 20-åring, så forteller hun meg at moren og samboeren over flere år hadde lov, der kom det også det der å låse seg inn og ruse seg.
Slik at Tonje måtte greie seg selv med å lage mat, og ofte så var det ikke noe mat i skap og ikke penger og sånn. Og hun var også veldig avhengig av å ha venner og av og til få spise hos vennene, og hun forteller hvordan hvor vanskelig det kunne være å se hvordan andre vennene hadde det hjemme, og hvordan hun har savnet et vanlig hjem, som hun sier, og som mange av disse sier. Men så sier jeg til Tonje, men du gikk jo på BUP, du, gjennom hele, eller i perioder i oppveksten, ikke sant? Hvorfor sa du ikke noe til psykologen på BUP da, hvordan du hadde det? Nei, jeg trodde det skulle bli bedre hele tiden. Jeg trodde det skulle bli bedre. Og så var det noe med at det var sånn det var hjemme i den familien også, ikke sant? Det var på en måte sånn det var, og jeg trodde det skulle bli bedre. Og så var hun også redd for, som hun sier, at hun var redd for at hun skulle komme på barnehjem, og hun hadde noen sånne fantasier om at det var noen store saler og køyesenger og ja. Men i hvert fall så er det et stort sprang å komme ut av den tausheten omkring hjemmesituasjonen da. Hvis du ikke har noen som støtter deg, og sånn som Hanne, som vi snakket om i sted, ikke sant, helt innledningsvis, der hadde læreren spurt Hanne, hvordan er det egentlig hjemme hos deg? Ikke sant, for læreren var, og Hanne sa, jo, det er helt bra. Så barna hjelper foreldrene med å skjule. Og så er det Johanne, som sier at hun var redd for at mamma døde når hun låste seg inn på badet. Og mammaen til Johanne og pappaen også var stoffmisbrukere, og var stadig innlagt faktisk. Men de har, i perioder når de ikke var innlagt, så ruset de seg mye. Så det å være redd når det blir stille inne på badet, og faktisk være redd for at nå var mamma død. Og det tenker jeg, en del av disse barna, de opplever at foreldrene dør nesten for dem med jevne mellomrom. Nå sier jeg det veldig på spissen, ikke sant? Men selv om de blir vant til det, så er det er en veldig belastning. Det er en veldig belastning å miste, eller være redd for å miste mange ganger i løpet av en uke, eller en måned, eller ja. Ja, og så har vi den klassiske historien som gjelder mange av disse barna, fordi at pengene går til hus og ikke til mat. Foreldrene administrerer rusmisbruk, og barna administrerer ofte hjemme. Men så er det Tommy da, som fortalte hvor vanskelig det var når han måtte gå til naboen og låne ris, og skulle koke risen grønnsgrøt, og den brente seg, og ja. Små barn som tar ansvaret, og som skal lage mat, for de er sultne. Tommy ble, etter at jeg hadde intervjuet Tommy og mor første gang, så var jeg veldig bekymret, og også kontaktet både lærer- og sosialkontoret med mors viten da, eller jeg informerte henne om det da. Og heldigvis så kom Tommy i et fosterhjem på begynnelsen av barneskolen. Men han er veldig, veldig knyttet til morens hjem fortsatt. Så når mor er i behandling, hun er stoffmisbruker, og når hun har permisjon fra behandlingsstedet, eller ikke er i behandling, så hender det at hun overnatter på
på gutterommet til Tommy. Ja. Og men vi er sammen i julen, sier Tommy. Vi er sammen i julen. Ja. Det er en veldig sørgelig historie. Den siste, det er Tom, og han, Tom, jeg traff Tom og mammaen sammen hjemme. Tom var, likte veldig godt musikk, husker jeg hun fortalte, og han var rundt oss, da var han to år bare, rundt oss når vi snakket sammen. Og virket urolig, virket litt urolig. Da kom det frem at mamma ble slått av pappaen til Tom, og hun strevde med å få hjelp. Pappaen ville ikke, og jeg prøvde å skaffe henne noen adresser og så videre, så jeg hadde litt kontakt med henne i ettertid. Neste gang jeg treffer Tom, så er han kommet til fosterhjem, og da forteller han meg gledestrålene hva som hadde skjedd dagen før. Han hadde fått lov til å treffe faren sin endelig, og faren satt i fengsel. Men i hvert fall han hadde truffet han, og hadde fått vite hvor han var, og hvorfor han ikke var sammen med han. Det er en egen historie, men det som mitt poeng nå, det var at Tommy fortalte meg hvordan det var når mamma endelig hadde greid å løsrive seg fra denne voldelige pappaen, barnefaren, og hadde fått plass på krisesenteret. Og så, forteller Tommy, så ble mamma bare borte. Og han ble alene med, han sier, noen fremmede damer. Ikke sant? Så det er og når jeg traff han som syvåring i fosterhjemmet, så var han var veldig talentfull, både sportsgutt og musikkgutt, altså virkelig. Han var morsomt, intelligent og flott. Men han er en av de tre som det ikke har gått så bra med. Han ruser seg ikke. Nå venter han på å få en ADHD-utredning nå, som voksen. Han har fått mye hjelp både fra barne- og psykiatrien, fra barnevernet, gjennom årene. Fosterfamilien hans måtte si stopp da han gikk på ungdomsskolen. Han begynte å bli voldelig hjemme. Men heldigvis så har ikke fosterforeldrene sluppet helt taket. Så når jeg snakket med han nå, når han var 20 år, jeg traff han ute i Brumunddal, eller hvor det var, nei, det var ikke Brumunddal, men, ikke sant, så kom han og var veldig flott og fortalte at han hadde kjempegod kontakt med fosterforeldrene sine fortsatt. Så de var noen sånne, de var noen støtte for han fortsatt, altså. Ja. Og så ringte, og så var han fortsatt veldig knyttet til moren sin. Og det er de, det kunne jeg sagt mye mer om, men det er de. Og han fortalte hvordan han ringte til mammaen hver uke ringte han til moren. Moren var innlagt på en psykiatrisk institusjon, og var veldig dårlig. Og så er det som jeg kaller for taushetens tyranni. Og det er jo dette med hvorfor får vi ikke disse historiene før? Og det er jo fordi at barna hjelper foreldrene med å skjule rusmisbruket. Og at hemmeligholdelsen
blir nesten en slags strategi, en slags mestringsstrategi i familien. Og det blir en slags solidaritet med de voksne. Og at barna må sørge for å oppføre seg slik at de får mest mulig beskyttelse og omsorg fra de voksne. Det betyr at de må tilpasse seg på en bestemt måte i hjemmet. Og det betyr også at da må de ikke fortelle om hvordan det er hjemme. Og det er jo fordi at alle har vi en familie, og alle ønsker vi at den familien skal kunne fremstå best mulig, og verdig, mest mulig verdig. Så det å ha en familie, tilhøre en familie, etablere en familie, det er et verdighetsprosjekt også, ikke sant? Og det er det for disse barna også. Det er det for mødrene deres. Ja. Slik at de får, at de har munnkurv, handler om et finurlig psykologisk samspill også mellom barn og voksne. Og det er viktig. Og jeg prøvde å skrive en artikkel om dette. Det kommer på tavla der borte, så står det en tittel på en artikkel som jeg akkurat har skrevet nå, som kommer ut i et tidsskrift som heter Tidsskrift for psykisk helse. Det er et nytt tidsskrift som Universitetsforlaget gir. Og da heter den artikkelen Billett merk hemmelig. Hemmeligholdelse som strategi i familie med rus. Så det kan dere, hvis dere ser det på bibliotek eller bestiller eller hva dere vil. Men i hvert fall, der prøver jeg å si mer om akkurat dette, som gjør at vi ikke får historiene før, ikke sant? Ja. Og det som også blir skadelig dette, er jo at barna og ungdommene, de har radar på hele tiden, som jeg sier. Nemlig for å sjekke ut, hvordan er det med min mamma nå? Hvordan er det med pappa, hvis pappa bor der? Når kommer hun til å ruse seg igjen? Har hun ruset seg nå? Altså barna, de får fokus på foreldrene og foreldrenes følelser og atferd, i stedet for å ha fokus på seg selv, ikke sant? Så de forsømmer sin egen, og det medfører at de forsømmer sin egen utvikling, ikke sant? Ja. Og det står det også mer om i den artikkelen der som jeg har referert til nå. Men dere, vi skal avslutte med det mest sørgelige. Vi skal avslutte med historien om mestring og overlevelse. Og det er det som er så sterkt. At til tross for at barna og de unge har opplevd så mange skuffelser og så mange svik fra foreldrene sine, så reflekterer de omkring livet sitt og fremtiden sin, om de snakker om seg selv som sterke, faktisk. Ja, de beskriver seg selv. Jeg ber dem om å
beskriver seg selv, ikke sant? Og de beskriver seg selv med egenskaper som utholdenhet, styrke, initiativrikhet, være løsningsorienterte, stahet. Og det som også går igjen, det er jo at de har vært nødt til å finne løsninger. De har vært nødt til å finne løsninger. Og det har gjort at de har blitt mye mer voksne enn jevnaldrende, ikke sant? Og de har forsømt mange sider ved seg selv, ikke sant? Det vet vi. Mange sider ved den psykologiske utviklingen, men de har vært nødt til å finne løsninger. Og det er klart at det er også en styrke, vi skal ikke se bort fra det. Det er en styrke. Og for eksempel Hanne, som går på universitetet nå og skal bli advokat. Og hvor mange ganger hun måtte hjelpe moren sin, ikke sant? Og for at moren ikke skulle bli helt overveldet av redsel og fortvilelse og alle de praktiske problemene. Og det er klart at Hanne opplevde at hun greide masse. Eller Johanne, hun bytte skole faktisk hvert år i barneskolen. Det er ganske mye, ikke sant? Men hun var en mester til å skaffe seg venner. Og hun hadde en kompetanse på det som var veldig bra. Det kan godt være at det var mye strev også i dette, og at det var... Men i hvert fall hun så det som et talent ved seg selv. Og Kalle som lærte å danse når han var 7 år. Og Kalle, han satte ned foten. Nok er nok. Han hadde sittet i baksettet med lillebroren, og mamma var sjåfør, kjørte fra Trondheim til Oslo. Mamma var rusa, stoffrusa. Kalle var kjemperedd. Lillebroren skjønte ikke så mye av det. Kalle passet på lillebroren i baksettet. Og når han kom fra den kjøreturen, så ringte han barnevernet og sa, nå er det nok. Ikke sant? Men han hadde en kontakt i barnevernet, og der var det jo blitt gjort et arbeid, ikke sant? Han hadde et besøkshjemme, ikke sant? Så han hadde noe å gå på, da. Og det jeg skulle ønske det som kom klarere, som kunne komme klarere fram når det gjelder disse barna og ungdommene, det er ikke denne offersiden, ikke offer, altså, men å skjønne mer dynamikken selvfølgelig, men det er faktisk at de er helter i sitt eget liv. De er faktisk helter i sitt eget liv. Og jeg skulle ønske at de barna og ungdommene som lever i familie med rus, at de kunne møte analoge historier i det offentlige rom, på skolen, på TV, i ungdomsblader, og så videre, og så videre. Hvor de fikk bekreftelse på at de var helter i sitt eget liv. Ikke sant? For de er det. De er faktisk det. Ja. Og derfor så har jeg... Ja, det... Men jeg sa jo det litt i sted også. Dette med å gjøre om det som har vært svik og skuffelser, gjøre det om til styrke, handler også om at barna og de unge har hatt noen voksne som har bekreftet dem og anerkjent det heltemodige de har gjort, ikke sant?
Og derfor tenker jeg at disse kunne snakke om seg selv på denne måten når de var 20 år. Ikke sant? De hadde noen som hadde speilet dem i motsetning til Conny, som hadde en mamma som ikke greide å ta inn dette overhodet, og som strevde med dette samspillet med moren, og sannsynligvis kom til å gjøre det veldig lenge. Men de hadde noen som hadde anerkjent hvor vanskelig livet hadde vært av og til. Ja, og så helt til slutt. Det å få lov å nyskrive sin historie, for det var det de gjorde når de møtte meg som 20-åringer også, ikke sant? De gjorde jo det. Og det å legge en ny verdi til historien sin, for det, og det har jeg ikke sagt til dere, for det barna til tross for alt dette her, det de unge sa var de viktigste personene for dem, tross alt, vet dere hvem det var? Det var foreldrene. Det var de biologiske foreldrene. Det var moren. Det var faren. Det å bli sett av sine egne foreldre, ikke sant? Det ser ut som det er det viktigste. Å bli sett av egne foreldre. Ja. Å få lov å minnes gode ting med egne foreldre. Og det var viktig for disse unge å kunne fortelle meg om det også. Han for eksempel, når han fortalte dem om faren sin, og fortalte at han var faktisk den viktigste personen i livet hennes. Og hvorfor? Jo, fordi at han var en samtalepartner. Han kan være en samtalepartner for meg. Tar meg alvorlig, han sier til meg at Hanne, du kommer, det kommer til å bli noe av deg. Han trodde på henne. I tross for at han hadde tatt konfirmasjonspengene, han hadde, ja, den historien for det huset, liksom. Jeg er veldig, jeg skal avslutte nå. Jeg har blitt mer og mer opptatt av dette med tausheten, og få formid på den. For jeg tenker at så lenge det er så skammelig dette å ha et rusproblem og være foreldre, så kommer vi til å ha denne hemmelige voksen, og så kommer vi ikke til når vi vil prøve å hjelpe. Så hvordan skal vi komme til det? Jeg blir mer og mer opptatt av. Ja, jeg har gjort en avtale med barneombudet. Avtalen har blitt forandret et par ganger, men i hvert fall så hadde jeg... Og da har jeg lavet denne, som jeg skulle ha med til han da. Men altså, det som helt til slutt, så... Dette, det er et samfunnsproblem, dette. Det er et stort samfunnsproblem. Det er mellom 2 og 3 barn i hver skoleklasse i Norge i dag som lever sånn, faktisk. Og de skjuler hvordan de har det hjemme. Mange av de, stort sett mange av de gjør det. Og de strever. Det er et samfunnsproblem. Og jeg tenker at det er at man kan gjøre noe. Og vi vet også at i forhold til, jeg jobber i Røde Kors også litt inn, og der, den der telefonen for barn, der er det, det er liksom ingen barn med rusproblemer i familien som ringer dit. De ringer om alt annet, men ikke om det. Så tabubelagt er det. Enda der kan du være anonym, ikke sant? Og som regel så blir ikke barna sett før foreldrene søker hjelp selv. Ja. Så det er opptatt av at barnas situasjon skal bli synlig i det offentlige rom.
Og det må vi være med på alle sammen. Ja. Og så har jeg forferdelig lyst selvfølgelig å fortelle litt om de barnegruppene mine, men vi har ikke tid til det. Men det er veldig morsom jobbing, for å si det sånn. Jeg har skrevet en del om det, så dere kan lese om det. Men da tror jeg at jeg skal takke for meg. Takk for at dere gjorde det.